Frida, etter 90 minutter her på Avaldsnes, så er, sitter vi igjen med 0 poeng. Hvordan oppsummerer du kampen? Jeg synes vi skaper mye i første omgang, og så klarer vi ikke å være like rolig med ballen og gjøre det vi er gode til i andre omgang, og da får vi mye kontring imot oss, og er ustrukturert, og så ja, skal det ikke være sånn at vi trenger så mange sjanser for å sette ballen. Vi må litt opp med effektiviteten. Hva er det med dere og andre omganger? Uansett om man leder eller ligger under, så sliter man med å skape nok til å snu kampbildet eller å holde på ledelsen. Hva er det som skal til for å snu det? Det ligger bare i hodet. Vi vet at vi kan, så ja, vi må litt opp der. Vi må bare fortsette, greie å fortsette på det vi gjør i første omgang og ikke få panikk. En liten spillepause venter nå. Hva er det den skal brukes til? Trene godt.